Stick in the shed, aren't I? Hallo! Det så godt å se dere igjen, og hjertelig velkommen til sesong 4, 5, 6, 7, 8, eller hva det blir, av Øltid. Skal jeg komme med en liten disclaimer før jeg kommer med en ny disclaimer? Øltid, det hobbyen min. Det skal være et overskuddsprosjekt. Og derfor så har jeg i perioder behov for pauser. I det siste så har jeg vært svært lite aktiv på sosiale medier. Det ikke bare det at jeg ikke har publisert videoer. Jeg har tatt meg fri egentlig fra det meste. Noen ganger så kommer jeg til å annonsere pausene på forhånd, mens andre ganger så kan det bli kortere eller lengre pauser, rett og slett etter hva jeg trenger. Men nå er jeg her! Tilbake i bryggekjelleren! Og det er endelig på tide å få brygga live på det nye bryggeriet. Og her kommer disclaimer nummer 2 i den videoen her. Jeg har jo sagt tidligere at første brygg på Hermsen, det skal skje live her på kanalen. Helt ærlig, så har jeg juksa på det. Jeg har brygga øl på Hermsen. Jeg har brygga ikke én gang, ikke to ganger, men 3 ganger allerede. Det har jeg ikke delt på noen sosiale medier. Det har vært 100% Espen-tid, og det har jeg ikke dårlig samvittighet for. Men i morgen, for dere som ser den videoen her nå, når den blir lagt ut, så skal jeg brygge live her nede. På de brygga jeg har hatt her nede til nå, så har jeg fått gjort meg noen erfaringer på hvordan det er å bruke bryggeriet. Og jeg er egentlig veldig overraska over hvor bra det har gått. Det har vært litt ting jeg har tunet på software-biten i forhold til PID og litt sånn på bryggestega som jeg har lagt inn. Men det har ikke vært noe som har vært helt krise, så det har gått overraskende bra. Så da kommer vel første smellen på livesending i morgen. Det hadde vært veldig typisk det. Øl jeg skal brygge, det har jeg brygget live flere ganger før. Jeg har aldri lagd noen bryggevideo på det. Men det er et øl jeg synes er godt, lett drikkelig. Det er maltdrevet. Det er et øl som jeg har valgt å kalle for Wienertid, som da er en Vienna lager. Det er da 100% Vienna malt, og så er det kun Hallertauer Mittelfry som jeg har brukt som humle. Og så har jeg variert litt på gjærtype. Jeg har vel brukt VLP 833 en gang. Jeg har brukt 3470 tørrgjære. Og jeg skal også variere litt denne gangen, for nå skal jeg teste et gjær som kommer fra Bootleg Biology, som heter Regal Lager. Det er da lager baklengs, det blir Regal Lager. Ja, dere skjønner. Det er da et litt spennende gjær, synes jeg. Jeg har jo vært glad i lager noen år nå, og brygget mye det. Og det her passer veldig godt, for at det skal være et gjær som gjærer lagerøl på en uke. Og det synes jeg hørtes ganske fantastisk ut, så det må jeg prøve. Da gjærer man først kaldt, mellom 10 og 13 grader i par og 70 timer, før man ramper opp temperaturen til et sted mellom 29 og 35,
til man da gjærer ølet ferdig, som da kan ta mellom 48 og 72 timer. Og det skal da gi et øl som helt ja, crisp og rent. Det gjæret, det har ikke jeg her nå, men jeg skal bomme litt av Hans Petter. Så det vi må gjøre nå, det rett og slett å sette oss i bilen og dra opp til han og hente litt gjær. Dere får vente her mens jeg stikker bort og henter gjæret. Korona, vet dere. Jeg så drittlei, korona! Da har jeg regallager klar for gjærstarter. Jeg må lage en starter på den. Om den klar til jeg skal pitche gjær i morgen, det gjenstår å se. Hvis ikke, så bare venter jeg til lørdag formiddag, og så har gjær i vørteren da. Det går helt fint å vente over natten. Det har jeg gjort flere ganger. Så da, folkens, da det bare å holde av ettermiddagen og kvelden i morgen, fredag 26. mars. Jeg tenker at jeg går på fra klokka 5, og nå det sykt lenge siden jeg har brygget live på YouTube-kanalen, så det gleder jeg meg veldig til. Se hvordan oppslutningen blir. Det vel brått et par år siden jeg brygget på YouTube live sist. Så det har jo kommet mange nye abonnenter på kanalen siden den gangen. Nå det faktisk over 9000 abonnenter på kanalen. Så vi nærmer oss 10.000. Det egentlig veldig sykt. Det et veldig bra tal. Så jeg anbefaler alle å trykke på abonner-knappen. Trykk også gjerne på bjella ved siden av, sånn at du får et varsel på telefonen din når jeg legger opp noe nytt. Det var veldig deilig å se dere igjen. Vi ses på live bryggedag i morgen fra klokka 17.00 her på YouTube. Og i mellomtida, skål!